Klart, den vinteren her, den har vært knalltøff. Vi, som alle andre rundt her, ser at den pingvinen sliter nå på vinteren. Den blir tynnere. Men vi mener også at det skal være sånn. Er en menneskeskjebne, er en dramatisk historie, og jeg er helt sikker på at hvis vi skrev for deg, så hadde det gått inn på oss at det mennesket vi kjenner. Ja, skal du vente med den? Men det er et bredt flertall i Stortinget som stiller seg på. Kan du vente med den? Der vi også er nødt til å... Så vil det selvfølgelig være sånn at noen reagerer på at noen får spesialbehandling. Men altså, det er et valg vi må ta. Og en må jo bare også innse at apekatter, de ligner mer på oss. Det er, vi har veldig mye til felles. Og vi synes det er koselig å ha han her inne. Når det er kaldt. Og han spiser mye av den samme maten som vi gjør. Denne familien her har aldri vært spesielt glad i fisk. Selv om vi bor på Nøtterø og ikke veldig langt fra vannet her, så er ikke det noe vi ofte spiser til middag. I stedet mot frukt, det går det veldig mye av. Og noen ganger så gjør vi det veldig enkelt. Og da å spise bare bananer til middag. Det er faktisk en dag denne vinteren her som vi har hatt pingvin inne. Og det var på julaften. Og da serverte vi to ting. Det ene var ribbe, og det andre var bananer. Og vi vet ikke hvorfor, men det ble rett og slett så utrolig dårlig stemning i denne stua utover kvelden, at vi ble nødt til å be pingvinen å gå ut igjen. Og den natta så sov hverken jeg eller resten av familien særlig mye, da var det veldig mye tuting ute fra trappa. Og da jeg sto opp da, den morgenen, første juledag, så han satt fortsatt på trappa og grein. Og jeg sa da til han at du må ta et valg. Enten må du akseptere hvordan vi har det her, hvordan du har det her nå, eller så må du ta konsekvensen. Og reise tilbake dit hvor du kom fra, og hvor det egentlig var meningen at du skulle bo. Og da ble det stille. Da har det vært stille ganske lenge, helt til jeg hørte den tutingen nå igjen i dag da. Trenger ikke være redd mer. Det ble litt rammeredd bak her, men det tåler det.